Ja, i de to siste eksemplene så vi på en situasjon der McBurger skulle lokalisere tre konkurrerende utsalg i det nettverket her. Og det vi gjorde forrige gang i eksempel 17, det var da å lokalisere dem slik at minst avstand mellom noder med utsalg ble størst mulig. Og da trengte vi tre typer variabler. I eksempel 17 så brukte vi binærvariabler U for hver node for å angi om det ble lokalisert et utsalg eller ei. Vi brukte binærvariabler for å angi direkte forbindelsene. Da hadde vi en sånn alle-til-alle-matrise og anga eventuelle direkte forbindelser der den variablen var 1 hvis begge nodene hadde utsalg og ellers 0 da. Men så brukte vi også en sånn minimaksvariabel A for å angi da den minste avstanden mellom nodene med utsalg. Det vi gjorde i eksempel 18 i forrige time, det var en litt enklere variant, for da så vi bare på en situasjon der vi skulle minimere summen av avstanden mellom nodene med utsalg. Og da trengte vi ikke denne minimaksvariabelen A. Vi trengte faktisk heller ikke binærvariabelen X, Y, J for å indikere om det var direkte forbindelse mellom nodene. Vi kunne faktisk løse bare ved binærvariabler som var lik 1 hvis det etableres et utsalg i en node, og ellers var variabelen 0. Ulempen med den forenklede formuleringen var at den ble ikke linjær. Så vi kunne gjøre en linjær ved å putte på binærvariabler, men da trengte vi altså den komplette avstandsmatrisen og en sånn alle-til-alle kombinasjon. I det eksempelet vi skal ta for oss nå, i eksempel 19, så er det ikke lenger konkurrerende uttak fra McBurger, men nå er det en situasjon der vi skal lokalisere avfallsanlegg, og vi skal plassere tre sånne avfallsanlegg her. Og vi ønsker størst mulig avstand mellom avfallsanleggene da. Og med størst mulig avstand så skal vi i første omgang se på en situasjon der vi ønsker å maksimere summen av avstandene mellom avfallsanleggene til nodene uten avfallsanlegg. Så dette ligner veldig på det vi gjorde i forrige time, der vi så på sumavstand mellom noder med anlegg, eller med utsalg. Det spesielle her nå, det er at vi nå skal se på avstandene fra nodene med avfallsanlegg til nodene uten avfallsanlegg. Så nå er det poenget at den ene noden har et anlegg, mens den andre noden da ikke har et anlegg. Så det blir på en måte en motsatt variabel i forhold til det vi hadde i forrige eksempel. Så selv om x-variabelen tilsynelatende ser likadan ut, så er den altså en helt annen fortolkning av variabelen nå i dette tilfellet. For nå skal x-variabelen være lik 1 hvis den ene noden har utsalg og den andre ikke. Og i disse eksemplene så trenger vi fortsatt den komplette avstandstabellen vår. Så vi må altså ha beregnet en sånn korteste avstand fra alle til alle. Og når vi nå skal maksimere sum avstand fra nodene til avfalls, fra nodene med avfallsanlegg til nodene uten avfallsanlegg, så kan vi gjøre sånn som i eksempel 18, at vi lager en ikke-linjær formulering der vi bare bruker binærvariabelen for nodene, altså U, 1, 2, 3 og så videre, for å angi om det er etablert et avfallsanlegg eller ei. Og så skal vi se på en formulering der vi bruker binærvariabler i tillegg for koblingen mellom noder med anlegg og noder uten anlegg, for å gjøre problemet linjært. Samme symbolene som i sted, som vi har hatt i både eksempel 17, 18 og nå i 19 da. A og J er korteste avstand, og U er antall avfallsanlegg nå som skal opprettes. Og beslutningsvariabelen er da UI, som nå er 1 hvis det opprettes et avfallsanlegg i node I, og ellers er variabelen 0. Målfunksjonen nå er litt grann forskjellig fra den vi hadde i eksempel 18. Nå beregner vi fortsatt avstanden fra en node med anlegg til de andre nodene. Så totalavstanden til en node J fra alle noder med anlegg blir den avstanden der. Dette er da avstanden
fra node J til alle noder med anlegg. Men vi skal nå bare ha med den summen for de nodene som ikke har anlegg. Og da multipliserer vi ikke med U sånn som vi sted, men 1 minus U. For hvis en node ikke har anlegg, så er U lik 0, og dermed så multipliserer vi med 1 og får med den summen her. Men hvis en node har anlegg, så U er lik 1, da vil jo den differensen bli lik 0, og vi nuller ut avstanden mellom noder med anlegg. Så det er trikset her. Og da ser funksjonen sånn ut når vi nå skriver den ut. Her er altså, sett at vi nå har anlegg i node 1, 2 og 3. Så da blir avstanden til anleggene blir 0 ganger 1 pluss 2 ganger 1 pluss 4 ganger 1, for U1, U2 og U3 er lik 1. Men node 1 har jo utsalg, slik at U1 er lik 1, og da blir det 1 minus 1, slik at vi nuller ut den avstanden der. For det blir jo en avstand til en node med anlegg. Og det samme for node 2 og 3, for alle disse her variablene her er lik 1, og dermed så vil disse differensene bli lik 0. Så det vi står igjen med da er de andre nodene her, for da er disse variablene lik 0, og vi står igjen med 1 ganger med 5 med avstandene til node 1, 2 og 3. Så det er trikset her altså. Vi ganger med 1 minus binærvariabelen her for å ta med de nodene som ikke, for å få avstandene til de nodene som ikke har avfallsanlegg. Så det er da den varianten her. Og eneste restriksjon er jo samme som vi hadde i sted, med at sum noder skal være lik 3. Så det var at U1 pluss U2 og så videre skal være lik 3 da i sum. Så dette her er problemet vårt. Og hvis vi ser på dette her, så er jo dette her veldig like eksempel 18. Så vi skal nå ta rett og slett og lage et sånt regneark basert på eksempel 18. Da tar vi regnearket vårt. Eksempel 18, så bare kopierer vi det. Kaller vi for eksempel 19 i stedet for. Og disse summene her, avstandene til anlegg, det er jo disse her. Hvis vi må korrigere litt tekst her, det er jo ikke uttalt noe, men det er avfallsanlegg her. Og da blir det avstand til avfallsanlegg. Den siste summen her er jo akkurat den samme som vi hadde i sted. Og den er disse som vi har beregnet der. Men nå er det ikke, nå skal vi ikke multiplisere med U her, men vi skal multiplisere med 1 minus U. Så nå er det nodene som ikke har anlegg vi er på jakt etter. Så her skal det være altså noder uten avfallsanlegg. Og det kan vi da få til ved rett og slett å justere den her transpose-funksjonen, ta 1 minus U. Da sier vi lik 1 minus. Og legg merke til at nå har jeg valgt alle disse 9 cellene her, for jeg skal referere ved hjelp av transpose-funksjonen til disse 9 cellene der. Men jeg tar 1 minus disse verdiene der. Og dette blir da en sånn vektor- eller matriseformel i Excel. Og da må vi bruke Ctrl, Shift og Enter når den skal angis. Så vi angir altså alle 9 cellene, skriver inn formelen vår, og så trykker vi Ctrl, Shift og Enter for å angi formelen. Da ser vi at da har vi byttet ut slik at vi får 1 minus variablene her. 1 minus 0, 1 minus 1, 1 minus 1, 1 minus 0 og så videre. Så her får vi da lista opp. Og nå blir denne sumproduktet her blir nå totalavstanden mellom noder med anlegg og noder uten avfallsanlegg. For den
summen her nå. Da tar disse summene der og multipliserer med 1 minus u. Altså multipliserer med de nodene som ikke har avfallsanlegg. Så nå får vi plukke ut alle avstandene til noder uten anlegg. Da får vi totalavstanden mellom noder med anlegg til nodene uten anlegg. Og da har vi modifisert eksempel 18 til eksempel 19 ved rett og slett bare å bytte om. I stedet for å referere til u, så refererer vi til 1 minus u. Det var eneste forskjellen her. Og igjen, problemet er jo ikke linjært, så vi må altså bruke den multistart-funksjonen. Hvis du nå går på model her og trykker på analyze, så ser vi at modellen her står på QP, quadratic programming, non-convex, så dette er ikke konvex, så dette er altså ikke et linjært problem. Så da er det viktig at vi velger en ikke-linjær solver, og velger multistart under global optimization. Kjører vi solv på den her nå, så får vi at totalavstanden mellom noder med avfallsanlegg og noder uten avfallsanlegg kan maksimalt bli 176. Da skal vi ha et avfallsanlegg i node 6, 8 og 9. Så det var den varianten der. Men som sagt, den formuleringen her er da ikke linjær, og vi ønsker å vise en linjær formulering. Og symbolene vi benytter, parametrene, er de samme som før. Men nå skal vi putte på en ny beslutningsvariabel, x, i, j. Så med 1 hvis node i har avfallsanlegg, mens node j ikke har avfallsanlegg. Så nå er den variabelen her nesten det motsatte av det vi hadde i forrige eksempel. For der var variabelen 1 hvis begge nodene hadde et anlegg eller utsalg. Nå er variabelen 1 hvis den ene noden har et anlegg, og den andre noden ikke har et anlegg. Og for å få til det, så må vi putte på nye typer med restriksjoner for å sikre oss at den variabelen antar en sånn verdi. Målfunksjonen er altså å maksimere totalavstanden mellom noder med avfallsanlegg og noder uten avfallsanlegg. Og den binærvariabelen her er nå 1 hvis den ene noden har et avfallsanlegg og den andre noden ikke har avfallsanlegg. Ellers er det 0. Og det betyr at den summen her nå bare vil ta med seg avstanden mellom nodene med avfallsanlegg til nodene uten avfallsanlegg. Så det spesielle her er altså at x-variabelen nå er 1 hvis node i har anlegg og node j ikke har anlegg. Restriksjonene, ja, den målfunksjonen som vi hadde her, den er jo nå nøyaktig lik den vi hadde i eksempel 18. Så det er jo litt forvirrende at vi bruker akkurat samme målfunksjon. Poenget her er at i dette tilfellet så var x-variabelen 1 hvis begge nodene hadde utsalg. Nå er x-variabelen 1 hvis den ene noden har et avfallsanlegg og den andre noden ikke har avfallsanlegg. Men i prinsippet så ser altså målfunksjonen identisk ut. Så det var målfunksjonen her. Og restriksjonen, at sum noder skal være lik 3, den hadde vi jo her. Det blir den, samme som vi hadde allerede i eksempel 18.2. Og så kommer da disse restriksjonene som nå sørger for at vi har at variabelen blir 1 hvis den ene noden har utsalg og eller anlegg, og den andre noden ikke har avfallsanlegg. Og den ser sånn ut. Her ser vi at antall greiner
fra en node med anlegg, altså hvis den variabelen her er binærvariabelen lik 1, det må være lik antall noder uten anlegg, for at nå skal vi ha koblinger fra en node med anlegg til alle noder uten anlegg. Og antall noder uten anlegg, n var jo totalt antall noder, som var 9, og u var 3, vi ønsket 3 anlegg, slik at differensen er 9 minus 3 blir 6. Det er altså 6 noder som ikke har anlegg. Så det betyr at fra en node med anlegg så må det gå 6 greiner ut. De 6 greinene må da gå til noder uten anlegg. Så det er den første her. Og den andre sier at antall greiner til en node uten anlegg må være lik ønsket antall anlegg. Så hvis en node ikke har anlegg, det vil si altså at binærvariabelen her er lik 0, da står den med 1, og antall greiner inn til nodene uten anlegg, det må være lik antall anlegg. Det må komme en grein inn fra hvert anlegg. Så da har vi en grein ut til hver node uten anlegg fra anleggsnodene, og så har vi en grein inn til alle noder uten anlegg som er lik antall noder med anlegg. Så dermed så har vi koblet, for å si det sånn, nodene uten anlegg til nodene med anlegg til nodene uten anlegg. Så hvis den node har et anlegg, så må det være 6 greiner ut fra den noden til de 6 nodene som da ikke har anlegg. Det blir disse restriksjonene her. 3 av nodene har anlegg, og de 3 nodene må da ha 6 greiner ut, hver grein til disse 6 nodene uten anlegg. Mens greinene uten anlegg må ha 3 greiner inn, så antall greiner inn til node 1 for eksempel, fra node 1, 2, 3, 4 og så videre, det må være lik 3 hvis noden ikke har anlegg. Altså, og hvis noden har et anlegg, så må det være, så blir dette 0 da. Så på den måten så får vi nå sikret oss at den binærvariabelen x i j blir lik 1 hvis den ene noden har anlegg og den andre noden ikke har anlegg. Så det var da det trikset her, disse nye restriksjonene som nå sørger for at binærvariabelen blir 1 hvis den ene noden har anlegg og den andre noden ikke har anlegg. Det var 19.5 og 19.6. Ja, og da har vi faktisk komplett modell. Da er den nye målfunksjonen og maksimere sumavstand her, når variabelen x i j er lik 1 når den ene noden har anlegg og den andre noden ikke har anlegg. Dermed så får vi maksimert totalavstanden mellom noder med anlegg til noder uten anlegg. Og sumantall anlegg skal være lik 3, og så har vi da disse restriksjonene som sikrer at antall greiner ut og inn av nodene med og uten anlegg blir riktig, slik at vi da får en riktig verdi på binærvariabelen vår. Så da skal vi gå tilbake til regnearket vårt. Da kopierer vi det var eksempel 19, den linjære varianten, eller den ikke-linjære varianten som hadde i sted. Nå skulle vi altså kopiere den, lage den til en linjær variant. Så da kopierer vi det arket her. Og så, eller forresten, vi kan kopiere 18.2. Vi kan bare slette det her. Det er enklest å ta utgangspunkt i den arket her, for det er veldig likt egentlig. Kopiere den her til, kall det for eksempel 19.2 da. Den restriksjonen her, der vi multipliserer avstandene a i j med x i j, det var den cella der. Og sumutsalg, eller i dette tilfellet avfallsanlegg, den har vi der. Så det eneste vi trenger å gjøre nå, det er å bytte om utsalg her med avfallsanlegg. Så dette her er nå altså avfallsanlegg.
Og vi skal nå ha, ikke utsag, men noder uten avfallsanlegg. Og det beregner vi da ved å markere alle cellene her. Vi tar 1 minus transpose, og så Ctrl-Shift-Enter for å gjøre om det der. Og da skal vi altså her ha ønsket antall avfallsanlegg. Og her det blir noe totalavstand fra noder med avfallsanlegg til noder uten. Og det er altså en målfunksjon der, avstandsmatrisen vår ganger med den binære variabelen. Det vi nå må korrigere, det er disse restriksjonene våre. For disse variablene som vi hadde i forrige eksempel, det var jo binære variabler som var en hvis begge nodene hadde utsalg for McBurger. Nå skal disse variablene her være like en hvis den ene noden har avfallsanlegg og den andre ikke. Og den summen her er den samme som vi beregnet i forrige eksempel, men da multipliserte vi med u, lille u gange store u. Så u lille u var da ønsket antall anlegg. Men nå er det n minus u som vi skal multiplisere med. Slik at vi må korrigere den høyre siden her. Vi må ta n som er lik 9 i vårt tilfelle, bare referere til den cellen der for eksempel, låse den, minus u, altså blir 9 minus 3 da, blir 6. Og så kopierer vi. Så nå har vi altså endret den høyre siden. I stedet for å multiplisere med u, sånn som vi gjorde i eksempel 18, så tar vi og multipliserer med n minus u. Det har vi gjort der. Og her skal vi altså ta u ganger med 1 minus u. Og her har vi allerede beregnet 1 minus u, så den restriksjonen her er faktisk korrekt nå. For her har vi allerede justert til 1 minus u. Her nede for disse her beregner vi den gange med den cella der, som er 1 minus u. Så der har vi allerede faktisk korrigert den restriksjonen der. Og så kan vi sjekke for sikkerhets skyld at dette her er en linjær modell. Analyze her. Går på modul og ser vi at den er LP-konvekst. Så da kan vi trykke på solve her. Og får altså at totalavstand fra alle noder med avfallsanlegg til noder uten avfallsanlegg blir 176. Da skal vi ha ett avfallsanlegg i node 6, ett i node 8 og ett i node 9. Og det vi hadde i den ikke-linjære formuleringen var akkurat den samme lokaliseringen. Ett i node 6, ett i node 8 og ett i node 9. Så vi ser vi får faktisk samme svar, selvsagt samme totalavstand. Men vi kunne jo tenke seg at det fantes alternative løsninger her, at vi da fikk verdien på en annen alternativ løsning. Så her har vi altså løst det som et linjært problem. Og det er som regel å foretrekke linjære problem, for da er vi garantert å finne det globale optimumspunktet vårt. Så det, som regel så er det en fordel da. Så da har vi brukt den formuleringen her, mens i første varianten av eksempel 19, så var det kun disse to funksjonene her vi benyttet oss av. Men da var problemet altså ikke linjært. Så det var da lokalisering av avfallsanlegg når vi skulle ha sum avstand mellom nodene med anlegg til noder uten anlegg størst mulig. Da så vi på sum avstand her og maksimerte den summen. Så det var eksempel 19. Da skal vi gå løs på eksempel 20, som er akkurat samme problemstillingen vår.
Men nå skal vi ha størst minsteavstand. Nå skal vi altså lokalisere disse tre avfallsanleggene her, men slik at avstandene til at minsteavstand mellom en node med anlegg til en node uten anlegg blir størst mulig. Og som nevnt, tankegangen her er jo da at vi nå ønsker å unngå miljøplager og sånne ting, slik at vi ønsker altså at nodene uten anlegg skal ligge så langt mulig fra nodene med sånne avfallsanlegg, for å unngå luktplager og den slags ting da. Og det skal vi nå løse ved at vi maksimerer minsteavstanden fra en node med avfallsanlegg til en nodene uten avfallsanlegg. Og som vi nevnte når vi gikk gjennom, eller tok for oss den oversikten over problemene og prøvde å skaffe oss et sånt overblikk over de ulike problemtypene våre, så trenger vi fortsatt en sånn komplett avstandsmatrise når vi skal løse sånne problem. Så vi må altså ha løst en sånn korteste vei problematikk fra alle til alle, og lage en komplett avstandsmatrise der vi har beregnet korteste vei fra en node til alle andre noder. Dette her er jo nå veldig likt det eksempelet vi sluttet med i forrige uke, da vi skulle lokalisere utsalg for McBurger, men vi ønsket at utsalgene skulle være så langt mulig fra hverandre, og da gjorde vi på den måten at vi maksimerte minste avstanden mellom nodene med utsalg da. Det vi nå skal gjøre, det er å maksimere, eller vi skal nå maksimere minsteavstanden mellom noder med avfallsanlegg til noder uten avfallsanlegg. Så fortsatt så skal vi altså maksimere en minsteavstand, men poenget nå er at nå skal det være avstander fra noder med anlegg til noder uten anlegg, mens de 17 var altså avstander fra et node med utsalg til noder med utsalg. Så dette ligner veldig på eksempel 17, med unntak av at beslutningsvariabelen her nå antar en annen verdi da. Fortsatt 0 og 1, men den betyr nærmest det stikk motsatte. Og i og med at vi nå opererer med sånne minsteavstander, eller maksimumsavstander og alt etter sånn, så trenger vi nå å konstruere en sånn hjelpevariabel, parameter C i J, som er kalt for lokaliseringsavstand mellom node I og J. Den skal vi da bruke for å justere eller korrigere den korteste avstandsmatrisen vår, slik at vi bare tar med oss de relevante avstandene. Så dette blir nå et nytt parameter som vi ikke har hatt før i dag, men som vi hadde i eksempel 17 for eksempel. Da brukte vi parameter C i J. Beslutningsvariablene. Nå trenger vi, sånn som vi har hatt hele tiden, en binærvariabel UI som er 1 hvis det opprettes et avfallsanlegg i node I, ellers er variabelen 0. Og XIJ er da binærvariabel som angir om node I har et anlegg, og node J ikke har et anlegg. Så den ser tilsynelatende like ut som vi hadde i eksempel 17-18, men den har altså motsatt betydning. Så vi må passe på å bruke restriksjoner som sørger for at den nå får korrekt verdi da. Og i og med at vi nå skal ha en sånn minimax-problem, vi skal i dette tilfellet skal vi maksimere minsteavstanden, så bruker vi en hjelpevariabel A, som også blir en beslutningsvariabel da. Men det er en kontinuerlig variabel som kan anta en hvilken som helst verdi. I motsetning til U-variabelen og X-variabelen her, som er en binær variabel som enten 0 eller 1. Så det blir da variablene og problemstillingen vår.
Målfunksjonen, det er altså å maksimere den minste avstanden. Og A er da den variabelen vi bruker for å angi minste avstanden. Og da må vi sørge for at vi bruker restriksjoner som sikrer at A da blir minste avstanden her. Og den skal altså maksimeres. Så A blir en beslutningsvariabel, men det er også målfunksjonen vår. Og senere så skal vi bruke en I, en restriksjonsgrense, for å sørge for at dette faktisk blir minimumsavstanden vår. Så det er målfunksjonen. Ja, her ser jeg at jeg har skrevet min A her. Det skal selvsagt være å maksimere A. Vi skal maksimere A. Så jeg må ikke korrigere hvis dere har arket foran dere. Her skal det stå maks A, og ikke minimere A. Og restriksjonene er jo da som før at vi skal ha etablere tre sånne avfallsanlegg. Så summen her skal være lik 3. Samme som før. Og så kommer da disse restriksjonene som sørger for at binærvariabelen blir 1 hvis ene noden har avfallsanlegg og andre noden ikke har avfallsanlegg. Og det blir da akkurat de samme som vi hadde i sted her. Hvis vi ser på antall greiner fra en node med anlegg, så må den være lik antall noder uten anlegg. Så fra node 1, fra node 1 til 1, eller til 2, til 3 og så videre, sum greina ut fra noden må være lik 9 minus 3, som er da 6 noder uten anlegg. Og det ganger vi med binærvariabelen U1. Så hvis den er lik 1, så må det altså være 6 sånne greina ut. Men hvis noden ikke har avfallsanlegg, så skal det være ingen greina ut. Der. Da blir det 0 der. Og neste restriksjon sier da at sum greina til en node uten anlegg må være lik ønsket antall anlegg. Og her er da antall greina inn til node 1, fra node 1, fra node 2, fra node 3 og så videre, inn til node 1. Det må være da lik 3 ganger med 1 minus u, så for hvis noden har et anlegg, så blir dette her 0, og da skal det være 0, og hvis når den ikke har anlegg, så blir dette her 1 minus 0, altså 1. Da blir det ganger med 3. Så disse to restriksjonene her sørger nå for at den binærvariabelen blir 1 hvis node i har anlegg og node j ikke har anlegg. Så langt er vi nå veldig lik det eksempelet vi gjennomgikk i forrige eksempel, altså eksempel 19 da, der vi maksimerte totalavstanden mellom noder med anlegg til noder uten anlegg. Men nå skal vi altså maksimere minimumsavstanden, og da bruker vi da den parameteren C i J, som er lik M, et vilkårlig stortall, jeg tror jeg satte det til 100 i eksempelet vårt, gange med 1 minus binærvariabelen, så hvis binærvariabelen er lik 1, altså at noden har anlegg her, hvis det er noden, dette her er da en kobling mellom noder med anlegg til noder uten anlegg, hvis den er lik 1, så nulles det leddet her ut, og vi får med siste leddet her, a i j gange x i j. Så hvis node i har anlegg, og node j ikke har anlegg, da er den variabelen lik 1, og da vil parametren c her bli lik avstand, for da multipliserer vi igjen. Men hvis begge nodene har anlegg, eller ingen av nodene har anlegg, slik at den variabelen her er lik 0, da nuller vi ut det leddet her, og så blir det da 1 minus 0, og da ganger vi med 100, slik at da blir minste avstanden veldig stor. For at disse avstandene her er vi ikke interessert i. Vi er bare interessert i disse avstandene
der den ene noden har anlegg og den andre ikke har anlegg. Altså vi er interessert i avstandene mellom noder med anlegg til noder uten anlegg. Og da får vi disse A-verdiene, mens for alle andre situasjoner så ender vi opp med en stor M-verdi. Og det er da, kan vi skrive sånn som det her. C11 blir lik 100 ganger 1 minus X11, pluss avstanden A i J, som er 0 fra node 1 til 1, så sagt. C12, da det er 100 ganger 1 minus X12, pluss avstanden mellom node 1 og 2, som var 2, A i 1,2 var lik 2, ganger med X12, og så videre. Så vi får da 9 ganger 9 sånne, altså 81 sånne definisjoner da. Så det var da beregningen av C i J. Og den C i J vil da få verdien A i J hvis X i J er like 1, altså hvis den ene noden har anlegg og den andre noden ikke har avfallsanlegg. Og så kommer da den siste restriksjonen som sørger for at minimaksvariabelen vår A her antar riktig verdi. For nå sier vi at disse avstandene C i J skal være større eller lik A. Og det betyr jo at også minste avstanden her blir større eller lik A. Og hvis vi nå maksimere A, og alle disse avstandene her skal være større eller lik, til og med den minste skal være større eller lik A. Så A får altså ikke lov til å være større enn den minste avstanden her, og vi skal maksimere A. Da blir selvsagt A lik den minste avstanden, og den maksimerer. Så nå maksimerer vi minimumsavstanden her. Så den betingelsen her sørger nå for at A blir lik det vi sa den skulle være, nemlig minste avstanden. Og den skal maksimeres. Og det betyr jo da at vi i dette tilfellet får 99 sånne restriksjoner. C11 skal være større enn A, C12 skal være større enn A, C13 skal være større enn A, og så videre. Så dette blir i alt 99. Nei, 81, men 9 ganger 9, altså 81 sånne restriksjoner da. Da skal vi ta oss og lage regnearket vårt. Og det vi skal gjøre, vi skal kopiere eksempel 19, som jo var akkurat samme problemet, bare at da maksimerte vi totalavstanden. Nå skal vi maksimere minsteavstanden. Og da var det disse restriksjonene her vi hadde. Vi skal maksimere A. Så hadde vi betingelsen om at sum ønsket antall anlegg skulle være lik 3. Den har vi allerede her. Og så hadde vi betingelsen om at binærvariablene her, antall greiner fra en node med anlegg, skulle være lik 6. De restriksjonene har vi der. Og antall greiner til en node uten anlegg skulle være lik 3. De har vi der. Så det var da. Disse restriksjonene her har vi allerede. Så det som gjenstår er å beregne den C-verdien der. Og da skal vi gjøre det ved rett og slett å putte på en ny matris under her. Da kopierer jeg avstandsmatrisen her, tar Ctrl-C på den, så limer den inn her nede, tar paste, ja, vi tar bare Ctrl-V for eksempel. Sånn, og så skal vi da kalle dette for koblingsavstand, eller? Her skal vi altså beregne seg C-J-verdien vår. Og CJ var lik M, kan vi putte på et stort tall i, skriv M i cellet B28 her, skriver 100 der. Så kan vi bruke
referere til tallet 100 i stedet for m. Da skriver jeg lik m, tallet 100, låser den referansen, ganger med 1 minus x i j, og her har vi x11, pluss a i j, og det var her oppe, her har vi avstanden, her er a11, ganger med x11. Og da tar jeg bare Ctrl-C, kopierer den der, velger hele matrisen, høyreklikker, og så tar vi Paste Special med formulas. Da har vi fått formulaen inn. Og da har vi altså fått tallet 100, der binærvariabelen er 0, og så har vi fått avstanden der binærvariabelen er lik 1. Så her har vi beregnet C i J, basert på om disse variablene her er 1 eller 0 da. Og så er poenget at disse avstandene her skal være større eller lik A. Altså A kan ikke være større enn til og med den minste verdien der. Da må vi putte på den nye beslutningsvariabelen vår, som vi kaller for minimumsavstand for eksempel. Og den skal vi da ta i den cella her. Markere den med rødt, her for eksempel. Så dette blir nå en variabel. Ta pluss på den. Men det blir også vår nye målfunksjon, så vi klikker på objective her, og tar pluss. Så det betyr at det som i sted var totalavstand, ikke lenger er målfunksjon, så den kan vi bare markere med vanlig svart. Den inngår, den cella inngår ikke noe lenger i LP-modellen vår. Vi bruker den cella her i stedet for. Og da har vi faktisk fått med oss alt unntatt den restriksjonen her om at disse verdiene her CJ skal være større eller lik A. Så da må vi gå inn her og legge til en restriksjon. Constraints. Disse verdiene her skal være større eller lik A. Beslutningsvariabelen vår her. Da tror jeg faktisk at vi har kommet så langt at vi har fått. Dette blir altså restriksjoner av venstre sida på disse restriksjonene der. A i J, eller nei, variabelen A blir nå målfunksjonen vår som skal maksimeres. Vi skal altså ha størst mulig minste avstand mellom nodene med avfallsanlegg til nodene uten avfallsanlegg. Vi kan nå sjekke analysere modellen her, og ser at den er fortsatt linjær. Da kan vi prøve oss med en solve. Og da får vi at minimumsavstand er 4. Ved at vi har anlegg i node 6, 8 og 9. Da ser vi at vi har en minimumsavstand på 4 her. Det som er problemet med den løsningen her, er at det kan tenkes at det finnes andre lokaliseringer som også har en minimumsavstand på 4, men der avstanden til de andre avfallsanleggene er større. Det kan tenkes at på samme måte som vi når vi lokaliserte brannstasjonene, hadde en situasjon der det fantes en node som ga en minste avstand som var oppfylt her nå, men at det finnes andre lokaliseringer som gjør at totalavstanden blir større, altså at en node ligger innenfor grensa på 4 kilometer til nærmeste avfallsanlegg, men det finnes en annen løsning som også gir en minimumsavstand på 4 kilometer, men der noden er plassert lenger unna. Slik at den nærmeste fortsatt ligger 4 kilometer unna, men de andre ligger enda lenger unna.
Og det ignorerer den løsningen her. Så derfor så bør vi faktisk også løse dette her i to trinn. Og det er det jeg da har gjort her i neste del der da, for at den løsningen vi nå har fått, den fokuserer kun på minimumsavstanden 4. Og alle løsninger som som ikke gir en større minimus, eller ikke gir en mindre minimumsavstand enn 4 her, den vil være akseptert. Men vi kan risikere at vi får mange noder som da ligger tett opp til 4 kilometer, mens det finnes andre løsninger som også gir en minsteavstand på 4, men der de fleste nodene ligger mye lenger unna. Og derfor så bør vi gjøre sånn som vi gjorde i eksempel 16, der vi løste problemet i 2 trinn. Men nå er neste trinn da å maksimere totalavstand mellom noder med anlegg og noder uten anlegg. Og da blir altså målfunksjonen den som vi er vant til når vi skal maksimere totalavstand. Og restriksjonene er ellers sånn som vi hadde det i trinn 1. Altså at sum antall utsalg skal være lik 3. Og så må vi ha disse restriksjonene som sørger for at antall greiner fra en node med anlegg skal være lik antall noder uten anlegg. Og antall greiner til en node uten anlegg må være lik ønsket antall anlegg. For da sørger vi for at vi får den binærvariabelen her lik 1 når noden I har anlegg og noden J ikke har anlegg. Og så beregner vi CIJ på sånn måte og setter som betingelse at minsteavstanden også skal være større enn lik A, men nå er A bestemt i trinn 1. Den var lik 4. Så nå bruker vi ikke A som beslutningsvariabel lenger i trinn 2. Vi bruker bare grenseverdien A fra trinn 1. Så det blir da trinn 2 her. Ja. Da skal vi gå i regnearket vårt. Så da tar vi rett og slett bare å kopiere. Dette her var jo egentlig ikke eksempel 19, men var eksempel 20. 2 var ikke det da. Eksempel 20. Her. Nå skal vi rett og slett, og i dette eksempelet som sagt, trinn 1, så fant vi den minste avstanden på 4. Nå skal vi bruke den som en konstant. Vi skal sløyfe den her som en beslutningsvariabel. Vi skal bare bruke verdien som 4. Og så skal vi flytte målfunksjonen til totalavstand. Den der. For den har vi jo egentlig allerede beregnet i regnearket, bare at vi har ikke brukt den. Vi brukte den i forrige eksempel. Så her blir det en veldig enkel modifikasjon av regnearket vårt. Vi kopierer det regnearket her til et nytt et. Dropper dette her som målfunksjon. Så dette blir da en vanlig høyreside på en grense. Vi benytter den verdien som en høyre side nå, vanlig restriksjonsgrense. Og så flytter vi målfunksjonen hit til totalavstanden. Så nå skal vi maksimere den totalavstanden i stedet for. Det blir altså, dette som blir den nye målfunksjonen vår. Den hadde vi beregnet her, men nå, den inngikk ikke i solver i sted. Nå har vi puttet den inn som målfunksjonen vår. Og det betyr at vi nå ikke skal bruke A som beslutningsvariabel lenger, så vi må droppe den cellen der som en variabel. Og det er faktisk det eneste, for alle disse restriksjonene her har vi jo allerede innebygd, så alle restriksjonene hadde vi allerede i trinn 1. Vi bare endret målfunksjonen. Så i trinn 2 består rett og slett bare av å
flytte målfunksjonen fra minimumsavstand til totalavstand, og så droppe den cellen her som en beslutningsvariabel, så vi sløyfer den i lista over beslutningsvariabler. Og da har vi trinn 2. Så når vi nå trykker på solve, så bør vi få en totalavstand på 176. Det ble akkurat det samme da, men så vi fikk samme løsninger, men det kunne altså tenkes at vi hadde en løsning som var dårligere, at vi nå fikk en forbedring. Så det var eksempel 20. Da tar vi pausa, og så tar vi eksempel 21 etter pausa.